Ja, god kveld. Velkommen til Østnytt. Ja, vi skal mer sport før prøve-VM i skiflygning i gang i Vikersund. Og en gjeng med valdriser har gledet seg til denne begivenheten lenge. Gjengen Livi og Ånde før hoppsporten. Bengna, bengna, dæren! Bengna, bengna, dæren! Bengna, bengna, dæren! Bengna, bengna, dæren! Da øver vi inn både dansa og sanga hoppentusiastene fra Bengnadalen. Heia-gjengen har nemlig planer om å skape liv på tribuna under prøve-VM i Vikersund. Men skal du dra den dansen her i Vikersund-taget, eller? Ja, vi må prøve det. Vi må vel kanskje trene litt mer foråt, men det er mange måter å trene på og fyre seg opp på, for å si det sånn. Så. Men det er ikke bare dagens hoppere som opptek medlemmene i Høgsrudbakken skiflygarlag. De har nemlig selve mye lokal hopphistorie. Høgsrudbakken var i sin tid en av landets viktigste hoppbakker. Og i 1922 var det satt ny europeisk rekord i bakken, med et hopp på 55 meter. Og flere av medlemmene i skiflygarlaget har selv hoppet i det som en gang var en hoppbakke. Det var i 1948. Da åpnet vi rennene her. Vi var bare 11 år gammel. Ja. Og hvordan var det da? Det var vanskelig, for det var to til oss. Han skulle akkurat føre, og han kom ikke alt på sletta. Da var jeg nok ganske redd, ja. Skogen har taket over det som var hoppbakken, men det setter ingen demper på hoppentusiasmen i bygda. Til helge håper de til og med å få overrekt spesiallagde gensere til sine store idol. Det har vi en liten mål og mening med, og så håper vi å få overrekt til Karen Marie Ellefsen, som er vår kjære sportsreporter, som er her i Frøbengaren, faktisk bare noen få hundre meter sør her, og til en Arne Skeie, så de skal få hver sin genser, har vi tenkt da. Og kanskje æresmedlemskap da i Høgsrudbakken skiflygerlag. Vikersund skal vi slå. Men før det kommer så langt, må det øves litt mer. Om norske farger taper eller vint, er det artig lell å stå der. Og Kopprun har nok teften, vi vil være med på festen. Så han vet vi setter alle glutter til for å reise dit en bengdøl vil. Den har gjort seg til tre akkvitter, den.